Snikskytter på Østfronten av Albrecht Wacker. Denne boken handler om den tyske snikskytteren Josef Allerbergers innsats under 2. verdenskrig. Han ble overført til Østfronten i 1942. I Vorosjilovsk fikk han prøve et beslaglagt russisk skarpskyttergevær, og det viste seg at han var et naturtalent. Da tyskerne ble tvunget til retrett av russerne, utmerket Allerberger seg som en av de beste tyske skarpskytterne. For å lese mer om boken, klikk linken under.